Sommer på Haugaland redaksjonen har tatt turen til Tysvær. Det sommer I dag her, Håvard Førland, selv om du har kledd deg litt godt. Ja, det jo det som sommer her dessverre. Forrige veka var vel et unntak, og nå det sommer, sånn som vi vant med å ha det. Og så har du kledd deg godt fordi du skal på motorsykkeltur, ja, det skal. Og da må du være vintett. Ja, I år har jeg pakket med stilongs. Det første gang. Det jo feil å pakke stilongs når du skal kjøre sykkeltur I juli, men det har jeg altså gjort. Hvor skal dere kjøre da? Vi skal kjøre I Sør-Norge. Vi fem, nei, I år ikke fem, med tre karer, så tar ferie tre dager I lag, og gutter på 60 år. Gutter på 60 år, det altså, tuller ikke med det? Nei, du gjør ikke det. Du tuller ikke med det. Ja, nei, altså, men jeg har tenkt litt sånn I år at jeg har egentlig ferie fra drømmeferien min. Så jeg lyger litt. Dette her helt perfekt, Karin. Mm. Dette været her perfekt til å feriere I nærområdet. Og I nærområdet, alt som nært, det har jo fått et nytt innhold nå. Det vi må jo passe oss. Vi sitter jo med en meters mellomrom her, og når vi kjører I dag, så får vi jo kjøre... Det ordnet seg selv om vi setter med hjelm. Men vi vel blitt litt redde fremmende folk, med det? Kanskje litt. Ja. Det noen som jeg ser... Altså, nå har vi begynt å glemme oss på butikker, og så... Ja, kanskje ikke meg og deg, men noen. Og da det andre som blir litt urolige og rygge, og så jeg ser at vi reagerer. Ja. Ja, jeg glemmer meg ut. Men altså, jeg går jo opp I... Jeg går jo... Altså, flokk. Flokken blitt så viktig for mange, for meg en kjempeviktig, men nå var ikke forrige veka vi hadde så fint vær, da var vi I Dragavik og her, og der var jo sydenstemning, men da sprer jo folk seg ut. Men jeg som går og tutler med disse her små, for det holder jeg jo på med, da glemmer jeg ut. Unger, de skal være helt oppe I deg hele tiden, de skal gi deg bamseklem, og de skal holde på deg, og da, så det liksom... modus operandi, det sånt jeg heller på for tiden. Så må jeg tenke om, nå ikke jeg en klemmer I utgangspunktet, men nærhet til folk, det har jeg liksom kalibrert med hva en treåring finner fornuftig som nært, og det veldig nært. Og jeg skriver jo litt, jeg vet du, Karen, så nå må jeg se på arket mitt. Har du noe sommertegn? Det har jeg det. Småbarn åpner blikket, styrker nærsynet. Man ser... Det I den lille verden det vesentligste skjer. Og det tror jeg på. Så når jeg skal reise på tur I dag, så skal jeg reise fra noe jeg elsker, og så ta litt pause fra det, for å komme tilbake til det. Akkurat så ungene våre, Karen, de må du slippe for å få de tilbake. Så nå skal jeg liksom være vekk fra de. I går så feirte vi dobbelt bursdag for et tvillingpar på 3 år, og da skal vi være vekk fra det noen dager, og så kan du glede deg til du kommer hjem igjen til det. Det sånn det skal være om? Skal gledes til å komme hjem igjen? Ja, det blir jo ikke bedre enn det. Nei, det gjør ikke det. Nei. Selv om været nå, altså... Ja, for noen år siden så hadde vi... Eller vi har jo alltid sånt. Og da skrev jeg, skaff deg vannbestandig grillmat. Kjøp deg krem mot nordavind. Tro at gradestokken lyger. Finn frem solen I ditt sinn. Drøm om sommeren I fjor og se på bildene du tok. Glem at jordbær og drukna fyr I peisen leser I bok. Og så videre. I dag det 12-13 grader. Men det en av det som normalen. Det var jo sånt når vi var små, Håvard. Ja, det var vist det. Ja, men husker men vi bada I sånt ved ro, da? Ja, men vi var blå på lippen og blå på neglene, og det sto til. Det var helt greit. Ja, det var helt greit. Ja. Ja, jeg må si det at altså nå på sommeren så vi jo nær hverandre, så, og det jo dette sånn toppsesong for å gå fra en annen ode. Ja. Vi må passe oss. Og kanskje det da lurt for noen å ta litt ferie, litt han og litt hun, og litt I lag. Det jo, denne her motorsykkelturen, den handler litt om det jo også, for å gjøre noe som bare min drøm. Men så satt vi og snakket om det her,
Jeg må tenke seg om, altså. Det skjer jo ting på veiene i juli. Du har lest statistikken. Ja, jeg har det. Du vet at du lever farligst. Ja, og i år har jeg tenkt litt på det. Så hvis jeg tenker mye mer på det, så blir det ikke tur neste år. Nei, du må ikke tenke så mye, men du må kjøre forsiktig. Ja, må, ja. Det er jo godt voksne mannfolk som topper statistikken, og de nevner høy fart. Ja. Ja, nei, det er rett. Så da er det om å gjøre boka vet. Men altså, er det det som er... Jo, det er det. Det er det som jeg tenker. Gjør litt, og ikke for mye av det. Klarer det? Det er godt jeg ikke har sykkel med den her i dag, for den er jo... Den passer ikke helt til det oppsettet der. Det er sånn monster jeg kjører, men jeg skal kjøre fint. Nå er det jo... Jeg skal ikke tulle med covid-19, men... Men det er blitt sånn at hvis du er på butikken eller en plass og nyser, så er det... Så begynner folk... Eller nå er det litt bedre, men en stund var det gale, altså. Og derfor... Nå må vi se. Nå ser vi med briller her. Kroppslyd er et minefelt, og stundom helt på slump. Må du hoste? Skynd deg da, og skjul deg med en promp. Like ens å sette i virusfryktas skumle lys. Hold for nasen, stønn, for alt i verden, ikke nys! Så nå skal jeg på tur, og da skal jeg tenke på det. Ingen lyder. Nei. Ellers skal vi ikke tvere dette ut, men det handler om det å forvare seg selv. Og ikke kjemse av det. Det er en av de beste tingene med å være med unger, for de tar deg for den du er. Og det er en øvelse i å være seg selv. Det å være elsket er det største. Det gjør en sildrebekk til kraftfull foss. Elsket grunnet den du er naturlig, eller enda sterkere til tross. Det sier altså Håvard Førland. Vet du hva? Det tar vi med oss. Ja. Og så kommer vi tilbake like hele gjengen, og med helse og ekteskapet i behold. Og så sier vi god sommer. Ja, det gjør vi.